jeg gjerne få spille en nydelig ballade av Bon Jovi. Som alle er veldig stille, så hører jeg hva jeg spiller. Kan jeg be dommeren om største mulige tissene? Jeg synes jo det at dere kan la det begynne i hvert fall. Dette synes jeg er... Da tror jeg vi kjører en gang til. Skal vi prøve det? Kan dere prøve å holde litt i ro? Takk. Sterkere neste år. Jeg synes det, Espen, at øvelse gjør mest det. Husk ned på å ta med dette med godt humør. Absolutt. Tusen takk. Da gir vi Espen en kjempeapplaus! Ja.